Hei dit, så det atter her vi en nødgen parste av Gjerstamal. Og vi Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Pettersson som teker seg av ljøvnen, Paul Fære og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Vi hjertelig velkommen til å hente parsten av Gjerstamal. Og jeg får spørre, Paul, hva du hånden ligger av hjertet der? Ja, jeg vente atter til et sted og i 17 Korinthbrev av Troje som har hjulpet meg så nek, og jeg vil så fein at jeg skal hjelpe til som kommer å være de som bærer hytja og lusta. Og til 3 kapittel i 17 Korinthbrev og fra vers 4, der han sier, slukt og ærlig til å vite av gode vi Kristus. Ikke av vite av oss sjølven, då var också när jag upp och han sa och självon då ska bråka det av god. Kan du inte läsa rest? Jo. Dona ska bråka av god som eisne gjør og fører fyra vera tjenere tja nudjon sottmala. Ikke bokstavs, men anta. Toi bokstaven dreper, men anten gjør livande. Så tänkte jag att bara färra ner till nudgen där vers. Ja. Og her sier han at hei tjenesta for dømingaren dård, så menga meir tjenesta rattvusenar ruik og dård. Ja, sjalt det som dård heie her utan dård, både saman vi hesa menga større dård. Tu vær det som borstursvann og dård, menga meir skal det som være vi vera og dård. Vi tar vi nu hava sluka vogn, genga vi fram vi miklon dirve og gjera ikkje som Moses vi hei fri anlit noen, fyrir at Israelsmenn skuld ikkje suttje enda tess som svann borster. Ja, og så det dette nudja, fra vers 16. Ja, nettopp, ja. Og her sier han at, og Herren anden, og her som ande Herrens frelse. Men ødelvit som vi omkom fyri anlitnon avspekla dård Herrens, vera ombrøtt til sommermynd fra dård til dård, som fra Herrenon og anden. Så alltid du skal lese fra 4 kapittel. Ja. Det henger sammen. Ja. Ta oi vi tøy nu heva hesa tjenast og etter tarre miskun og vi heva finnje, så missa vi ikkje måte. Nei, vi har sagt okkur leisar fra hinnom skammelige løgnegøton, og genga ikkje fram vi svitje. Ei heldur han færa vid orgos og ærliga, nei, vi har letja sannleggan oppna fram, tala vi til samvisko kvars menneska, fyrir asjon gods og bia teg teka og imot jokkum. Ta en evangelium okkara fjalt, så ta taimon ufortepaste fjalt. Her som godren til hesen heime hever blinda hoksaner hina vantsikvanda, fyrir at ljøse fra evangelium om dård Kristusar, hansara som mynd gods, skal ikkje skuina fyrir taimon. Ikkje okkun sjálvar pratika vid, men Kristus Jesus som Herra, okkun sjálvar som tænarar tikkara fyrir Jesusar skuld. Ja. Og så at her, fra vers 6, altså her som du erst. Ja. Tøy god som bei, at ljós skulde skuina fram ur myskre, tann og hever lete til å skuina og gjørsten okkara, fyrir at kunnskaperen om dårdgods og asjon Jesu Krist skulde lysa fram. Men henda skatt heva vid i leiruløton, fyrir at hin avmetalige kraft skal være fra gode og ikke fra okkom. Ja. Da vi begynte her i 3 kapitlet, så gjør vi det at vi begynner i 4 versen om at slukt og anlitt har vi det gode vi Kristus. Ikke at vi det av okken sjalvun, då er hoksa neka opp, og så er okken sjalvun. Dona skal bråka det av gode som er stundgjør okken fører fyrir av vera tænare som nudjon sottmala. Ikke bøstavs, men anta.
Till bokstaven dreper, men anden ikke rivande. Till en av metallig måneder av sattmalen om vav. Ja, det er visst. Så det er deilig hvis du sier sender om den måneden. Ja. Han sier øyland jeg om det akkurat her i 3 kapitlet. Ja, ja. Og jeg har nesten hod til en affær at sammen lukna da vi teipa i trøyne. Ja. Det Anna treje og Edens orsdag bær deia vissar, men hit ble kalla for lusestre. Og her har vi 2 sottmalar å gjøre, som vi faktisk også kan kalla deians sottmalar. Han omtaler han som tjeneste deians. Og så andans tjeneste som rettvises tjeneste, som gjør livande, ja. Så det en helt øyelig måneder, ja. Og jeg tykker det helt og fætlig viktig for åkken ødel, at vi får fæter og i måneden og her som bare sottmalen. Så det jo faktisk alt hvordan vi har det, det og daglige, og i løven, med vi enn her, og bor etter himmelska. Det verleggen himmelen som langt kom til okkara, vi andans tjeneste, ja. Vi hele andan. Ja. Han omtaler månen av dorten her, at han fyrir sottmann, han heier til dort som han heier, men han var vidtjande. Moses, han fikk seg her dortene, altså, han kom avspeklast av ansiktene så at han skein så kraftig at han vært sammen med herren som så det han ja. Og han skein så mye bjørst at jeg kunne kikke på han. Det svære til at jeg satt så lagt til at ansiktet til Paul var så skrunet som solen. Ja. Men han sier, selv om det er til dortene, så var det ikke verande. Det vil si at det var faktisk dodgjant, ja. Men det som så Jesus kommer og får inn i stein 4 tjeneste rettvisner eller tjeneste andans som lov. Han ser et eisende ut i papper han sier her at han sier bokstavren dreper, men anden gjør livant, ja. Ja. Eisne har vi også om at jeg vil lese til det, at det blir bare nødt av hvis du fer her til. Ja. Og til det som ganske sinter om hvordan det var vi til gamle. Ja. Og det som man omtaler her, det så 4 skipene og i helgedommen og i tabernaklen først. Ja. Og jeg sier han her, at vust hei nu eisen i 4 sottmalen 4 skipene skjønner for godstjenestene og gjør skal helgedomsøyn. Tøy, kjalt var gjørst, hitt fremra, og i tøy var ljøsastedjen, båre og søynesbreiene, hetta kallar sitt heilige. Ja. Men at han for anna forhenge var kjalte som kallar sitt allra heiligsta. Og i tøy var røykelses altar av godle, og sottmålørsten som var kladd vi godle ødsmål vær, og i henne var godkrukka vi manna, stavur Arons som blåme heie, og sottmåla talvenar. Iver henne, altså ørstene, var kerupar durdarinnar, som skugga av iver nøyestålen. Men hetta ferdig ikke tala nu kvars fyrir seg. Og så forklarer han hvordan det var gjørst. Han sier at han hatt var hetta gjørst, at innu hit fremra kjalte færre prestane alltid tøyt å gjøre tjenestsyna. Og det var altså 4 falskja. Men innu hit, altså det allra heiligsta, fer best høvespresten eina fer om året. Altså bare høvespresten og bare eina fer om året. Ikke utan blå, som han offrar 4 seg sjølvan, og det var så til at han ikke var fullkommen, og 4 mistøk folksens. Ja. Og her sier han så at vi her som peikar heile anden av veveren til helgedommen ikke åpenbærer enn, så langt som vi fremra kjalt i enn stenter. Tøy til uimend inntil tøyna og nu og samsværende tøy vera båren fram bæg gaver og offer,
som tog ikke. Samviskene vi vujtjande er ment at gjøre tann fullkomnan og ut under Guds tjenest og syna, men som best sammen vi mæte og drekka og imenskon tvotton er holdligere fyreskibaner og anlagtar inntil tøyen kom a få alt og rattlega, og så kommer et underfullt menn her. Men Kristus kom som høvdsprester for den kommande gåven, og han får jøkken i større og fullkomne kjalte som ikke gjørt ved hånden, til som ikke er av Jesus skapningen, og han får ikke vi blå av bukken og kalven, men vi som noen egna blå, ena fer for atler inn i helgedommen og vann evige endeløsning. Til så satt som blå, bukka og tarva og øskana kvøye vi har vært slett av henne åreina, halkar til utvortes regnleika. For så mange mer skal du ikke blå Kristus han sier som vi evige anta, bær fram seg sjølvan, lyta leisan for god, altså han ikke bruk for offra for sina synder, rensa samviskotikkere fra deion verskon til at tjena hinn og livande god. Ja, og dette klinkar atter og i Søtan Krintbrev, tror jeg. At hei tjeneste for døminger innar dård, så menkan mer tjeneste, rattvusna, røyk dård. Jeg skjalt det som dård hei her, utan dård, både sama vi hesa, menkan større dård. Tog vært her som sa borstore dård, menkan mer skal til som være dård. Og vi tar vi nu hava sluka vevn, genga vi fram vi miklom derv. Og gjør ikke som Moses. Det så gjerne til at det hendte at Herren brøtte mot han brøtte mot farløk. Og det som så, jeg har livet av i nekvar siden jeg lærte til malere i havn og flottet til slagskar til. Det kan jeg ikke gjøre langt. Jeg kan ikke stande og arbeide. Ja. Og det var en signelse som ligger ut og at Herren tog han førløkken fram her. Og jeg understivet han jo, men jeg skiljer han vel til at han sier selv i årene når jeg søter svavner arbeidsmansens. Og til han nøyde at de mange har gjort det til arbeidet. Øysten tar jeg vært skips og synter i begynnelsen av hese periodene. Men tan nødja løyve, altså. Det ble et helt annet løyve. Og tog bare til leset her i enden av 3 kapittel. Altså, god anden. Og alt vi som omkom for anlitt noen elspekla dårdgods, vil være ombrøyt til så moment fra dård til dård som faran og gjør anden. Og så begynner han i 4 kapittel. Og tar vi vesa tjenest, og som jeg sa ut, ja, ikke møt. Akkurat. Og så har vi sagt at han leser øtlån og øre. Det bare i lekker. Og så som jeg leser ned i Jøkken 4 kapittel, og kom ned til 16. vers, så kom Øysten noe annet fram, og i samband med min altor, at han sier til at vi misser, og etter først for han sier, vi misser tog ikke med så utvarsmannskjøkere kom til grunn der. Og det reas vi død, altså, fra naturen av. Jeg kan ikke til grunn der, ja. Så enter nå just av innvarses menneskjøkere, det fra deg, fra vers 16 og kapittel 9, da. Så i trangt okkara, altså, jeg kan ikke til grunn der, stokket og løtt. Men nå viskar også større og større iverflå av jeg fytling av dård. Vi tar ikke skjønnelige for jeg, men det skjønnelige. Det skjønnelige tøymlet, og det skjønnelige revet. Og så kommer du inn i 4. 5. kapittel. Og da det
Att här tog ut allt i orest. Han kommer fyra sin 17 kapitel. Ja. Och veta så långt som vi är lika med borstfärran. Men vi skulle vara bort ur lika med att vara hemma kärran. Alltså den här åpenberingen av tog hela lojka som ligger i tog att år innehåller alla dessa ord som vi kommer färra att stråla av till att han strålar av till och på konfesta. Jag har alltid själv varit att jag gör det så att när jag kan vimma som jag omkatt jag vill uppleva för. Ja. Det må jag bara säga. Ja. Ja, jag har väl själv alltså här som röntorna bara kanske några år förra. Ja, nettopp, ja. Och det är månaden, det vill jag bara säga. Det är alla månaden. Ja. Och goden och hela anten är alla månaden. Ja. Till han kom här och byggva och ge sån här vajka likam och tjockom. Akkurat. Läro i latnon. Läro i latnon och gör det höjlagt och som han bor i till tempel hela antans till husgods och så framvägs som vi kunde läsa och till. Och jag följer av mig mer och mer som är eldest att hur gott det är att sätta sig fyra. Jag får jögna det och läsa det och sucha. Jag tar och läser årgods så över Herren sett sig till fyra om du läser det efter tog. Efter tog Atlan som god över. Jag tog för det åpenberingar till kunskap om han till att skilja vånerna som du har kallat vid. Hvordan røyker det dårlig arvor til ner, og så jeg med jeg står kraften ner, som han vorste Kristus til han røste han offrade med deg, og sette han ved høyre og handsøyne i himmelen. Altså, det nækka så underfullt. Ja, det kan ikke være underfullt der. Ja, det er visst. Ja. Det er, altså, jeg husker eisen Paul, da jeg vil lese endan av sånne her 3 kapitlen. Ja. Men ödelvis som vi omgår för anledning avspeglar dårt herrans. Ja. Vera eller blöva ombrött. Och det vi höra lukka som process, det är en process. Fra vera ombrött till som mynd. Fra dårt till dårt som fra herran och i anten. Och jag också att lät jag kon skapa människa. Ja. Och i bylad jag eller mynd och Ja. Ja. Och nu är mynden åter inne i byladen. Han är inne i byladen. Ja. Han första mynden som inte ädnades. Han var misslyckad. Ja. Men vi Kristus, ja. Och han kommer öland in och att här är ut i nästa kapitel här. Han talar om att här vi avsjung Jesus Kristus, ja. Han säger tog god som bej. Ja. Aljos skulle skynda fram ur mörkret. Och här sitter han till att Gud säger väl ljus och allt startar, allt allheimren börjar, ja. Och till han, till han och häver lätet till skyna och görs nockara, för att kunskapen om dårt Guds, nu bröjde ett år jag lyder synder, och i anlite Jesu Krist skulle lysa fram. Ja. Så i Asjan och anlite är det samma år, ja. Så det blir så offentliga personligt, ja. Det är inte en goddommer som selv falt her og i Ussel ta av døven etter 2 gamla sattmålen måtte ofte føre et lengveis til for å komme til helgedom her som god ta bove til så jeg sier en avgjørsta at det skulle ikke være for en Kristus kom at han skulle bygge og gjørst nokkere. Ta bove han inne i sin helgedom som vi leser om i Hebreerbrevet. Ja. Og det var bare her og vi så i her hvordan så strengt det var. Ja. Det var bare høvdspresteren, og bare ena for året, ikke ta han selv hei hod til det, eller følte trang til det. Men ena for året slapp han inn her. Ja. Og hver ut har vært sagt at det eneste ljøse som var inne i til rommet, og var han dorten, som skal inn i her. Og det var godt stort. Nettopp. Det er et så underfullt steg, altså,
at han lövde mer att missa krafterna av virka. Men jag vill onka på inne till nek. Jag säger bara att det så likan som var som en sån slit. Det åt bara jag haft ett annat men det hävde inte. Och det är satt alltså. Och tog är det så glädjor för att vara han som blev löjter in att inna loja. Ta till sagt det att någon som inte brukte på yr alltså. Värre inte stittle röjter ja så. Så man kan säga att vi har haft ett papyrlöst förhåll. Ja, men han har ordnat papyren. Ja. Herren själv va? Ja. Och ösnet tar ett oss här ute i 5:e kapitel så sägs det att vi vet ju att de gör skos likam saker vi är brått 9 år sedan. Här har vi byggning från god till hus och inte just vid handen över till himlen. Ösnet medan vi bygger här sofa vid ju till jag kan lunches efter. Jag vill iväg klart vid himmelskos jakare. Så sats som vi tar som öjklart ikke skulle finnas nært. Jeg vet som vi som alltid og soffa og tenkt, så vi vil ikke være ulæten, men iverklart, for at det deilige kan være oppslukt av løyven. Og han har gjort dere for, øysen for Jesus, god, han som øysen gav dere andan til pant. Her kommer det. Tog vi alltid orest, og vita så langt som vi heim og likamon, vi bortsvaran. Tog vi liv i trygg, ikke skoan. Ja, vi orest, og hadde helst vilja fære bortstur og likamon, og vi heim og kjarranon. Tog setta vi oss i okkar og i at vera som han og lykar, annakvart vi og nu heim og etla bortstur. Er det skatt? Jo. Jo. Det är så gott alltså. Det är en standard. Ja. Och han säger det i verstal, vi färn vi chattar att jag kan själv om vem eller tilltäckare, men vi tjäva tickon höviga rosa tickon av okkon så tid kommer häva okkor till svära tajmen och rosa sära och tog som tar utvarstes inte i hjärtan. Alltså att det är bara så helt otroligt som det griper in i att vi skiftar och är som likam. Det är ranko och det är rött. Och det är ranko, det skulle bara slett inte släppa råa och hinne skulle släppa allt. Att herren råa. Ja. Det är han omtalar här ja. Men maten som tar vi just på. Ja. Det som vi har varit känt till oss. Ja. Det lukar som att det är så strängt. Ja. Och du ska allt göra något och allt det där. Men tar vi så sötja långt ner att han säger att om till en Kristus han mycket skapningar i gamla färre. Det var nytt. Ja. Och allt det där från Gud som vi Kristus samt i okkom. Vi ser självan. Alltså allt det från Gud som vi Kristus samt i okkom vi ser självan och gav okkom tjänast och satt där. Ja. Så kommer att äckliga avvärt här i 5:e kapitlet att han säger i vers 14 till kärlek Kristus att finkar upp. Akkurat, ja. Vi tar ju dömt så, öjne dig för öll, så det är öll dig. Och han tar ju för öll, för att de som liva skulle inte långt liva för sig själv, men för han som dejer uppristning för dig. Så kommer det här. Här efter känner vi till ångan efter allt honom. Om vi tar känner Kristus efter allt honom, känner vi till han nu inte långt så. Og kvøyt og omtiden Kristus han noe skapninger. Det gamle færre til våre nøyt. Og alt det fra gode som vi Kristus samt i åkken vi seg sjølvan, og gav åkken til henne og satt her inne. At det ikke helt en standande? Jo. Det en mat, en sånn kærlagsfull mat,
som gjør til at vi kjenner det faktisk ikke fra det naturlige. Nei. Du ligger som det er rett ved sagt, og du far som får kjent, og det er pura vanlig altså, uttrykk i middel av mennesker. Ja. Men det er ikke godt. Nei, det er det ikke. Nei. Vi kunne litt og kvult, så det som Kristus er rett for dere. Ja, hva er det da? Så han får inn i deg og kom atter. Og ikke småvis, ikke bare vi, tog Kristus er samt og god. Vers 19, heimen ved seg selv. Og tilrakner tar man ikke synder torra. Du kanst ikke si at det er så større syndere at det kan ikke få lov til Jesus. Så han sier det bønt av møtsatt. Og så endrer han ved dette vers ved å si, og han har lagt ned ojaken og årsattaren her. Og så der til. Ja. Og videre ta senter på, og i sted Kristus er sånt det, hei være god som av, og ja, men til vi åken, vi blir i sted Kristus er satt vi god, vi satt vi han, som kjent ikke synd, men som godgjør det til synd for åkken, for jeg vet i hånden skulle det være rattvise gods. Si så i meg om du vil, ja. Ja, det er størst, det er veldig støtt. Men det kommer ikke til gavar utan at vi tidrakna åkken til, altså, og i Kristus. Ja, vi der og Jon. Det er akkurat det. Det er mottøkene av det, ja. Det er akkurat som det. Det er som sammenløkning alltid. Det er jo det hebreerbrann om molten eller hjørne. Ja. Så hvis du ikke teker motor, sann og til livet, eller sier som vi så og gjerne, så kommer det ikke til så rett, da. Ja. Men her som mottøkene er da, her blomstrer det. Alle ser som mottøkene er blomstrer det. Ja, växer och gröra. Det ständer och i Jakobsbrev sista kapitlen och vi ända kapitlen där. Ja, röjn och lojtades godstyrkan för god och färgen är det hetta att jag vitja färgles och anker trångt torra och halta sig uttolkarna hem. Och det är ju också om att här och jag har praktiserat det. Så har vi upplevt att göra det helt i uttolkarna. Så vad att det här att tolkas av heimen och i en sorg vers. Så är det värre än att antrycka. Det blir det. Du kanst inte hästa av ett liv. Du kan hästa av ett liv. Du kan vara frälstor. Men du kanst inte hästa signingarna här i hjörnen. Akkurat, ja. Så det är en enda vi säger kvart. Halta sig uttolkan av heimen. Akkurat, ja. Så det är öliga sagt och öliga milt. Och ekveliga domligt, Røyn og lojtales godstyrskan, är sant? Han sitter på en av vägen, så. Ja. Och Rombrau säger också till att säger till han nu hur det här börjar. Och det här 12 kapitlet. Ja, 12, ja. Det är det. Amen tekker du brøver vi miskunn gods a bæra fram likamtikkara som livande, heilagt, gode, domlet offer. Hetta andaliga gods dyrskan tikkara og ber tekken ikkje eit som henda øld. Nei, vi omskapt vi ender nudjan sinnes tikkara, så til kunne røyna hva vilje gods hit gåa, domliga og fullkomna. Akkurat, altså. Det är en arveren som har hangret på i oss. Ja. Med det her. Ja, og jeg sikker faktisk øyla nekvo for at vi har tenkst til han tås om å halda seg ådolkan heimnon, og ikke bare seg alt som hendte alt. Ta peikar han atter og til det gamla, som vi tar lyse om i 17 Korint, tror jeg. Ja. At det ligger så rævla djupt i
ödlon okkur menneskjon. Ja. Det er at vi må gjøre okkur fyrir at vi Ja, kunne, akkurat. altså, du vet det. Og det er tankegangen og i sin heime, Ja. og i sin ølt, kan man si, til alltid, det ligger alltid her. Ja. Og du kan få opp i leiper av skeion om hvordan du kan leva bedre vi agerer i Ja, mest. vi gjør det himmelska, ja. Men Abraham, han tror jo han som gjør han av godlige rettvisene, som peker atter til at det er god som teker initiativ og gjør verst, ja, fullt Ja. ut da. Det er flott, da. Ja, og det er så, og det er her og i dentret vi lagt og jeg alle brøvene i verleggen, at halda fast vi og alle og god hever gjørst verst, Ja. og at det er nok for meg, at alle veien i Ja, jøkken. det er pjørsmøy. Nei, Nei, det er så rukt at gengen ut, det er så rukt at så ikke alle disse gode avvoksne her som kommer fra mennesker som du kanskje slipper av løye til trygg av Jesus. Og det virker så damligt og godt, da. ja. Ja, jeg husker eisen om at det her som vi sutter i nattturen nå, jeg ser her tøy som vi er inne og hver og i vare spretter og Ja, sommer er i hånda. Jeg sutter ikke hvordan alt livnar oppatter. nettopp. Alt taler da om det samme, om han som skapar okkar, som eisen er han som enda skapar okkarna. Ja, det er så dyrebart at det blir nesten ikke til å forme og Altså, fyrst det der færa inn i en veter, ja. og ikke hava vogn om var. Mhm. Ja. Det kan luknast vet jeg, ja. Ja. Og tar vi så også om okkara liv, Ja. som tar vi koma opp i alteren, så er det som nå narskas veterna, Ja. og deians veter er fri framman, men vi eisa vogna, Ja, ja. om det er livande vare som ligger fri framman. Ja. Og det er fantastisk, altså. Det ligger eisen så i åkne til ta og i veteren kommer. Ja, vi vita at veteren vil ikke verande i avra, Nei. vare kommer, Ja. og alt livnar. Ja. Og det er det samme eisen i uisen her. Eisen det som han legger ut at han sier, vi vil til heldig være bostur og lika om heima til herranna. Akkurat. Så det var som en gang bedre. Ja. Men å eie seg av vognene her i løyvnen er så helt og fædlig dyrebart. At han var den tittan sørste kapitlen her, han satt han grunn fra. Nå er det 12 kapittel her. Ja, her. Sørste kapittel, ja, nett. Da han sier, jeg må relsa meg. Det var at jeg ikke til kak, eller bet. Men nå kommer jeg til sjøvner og åpenberinger fra ham. Og han sier, jeg var et mann av Kristus, og om han var ulike av noen, vet ikke. Eller utenfor like med, vet ikke. God vet det, som 14 år, så gjerne var riktig borster, lykende 3 i himmel. Og jeg vet at det som er vår, om han var like av noen, et utenfor like med, vet ikke, god vet det, at han var riktig bort inne i paradis, og hardt av sigelig år, som ikke menneska løftet til han. Jeg slik om røvsje mer, men jeg må selv om røvsje mer ikke, utan jeg veiklag av møyden. Altså, det er utrolig kvart vi, han hever ganske grøye og hva han kan og ikke kan. Ja. Det som er over som. Ja. Det er helt tydelig, men det er også et noen grunden til han sier, hvor sier han heter må rosa mer. Ja. Det er, virker øyla så lest, at han hever ikke hod til det, men Nei. han sier det langt nere, at det nøye han til det. Ja, akkurat.
Du verleisen han, tjattheimen her i Korint, som han var som feierfyra. Her var personer kom inn som nye gjør det tjenestene til Paulus, ja. Akkurat. Og var det bare Paulus har tjenester, så kom det eisen vi lukka mye, men han visste at det er godsversk. Ja. Og han visste det fram om nækere annar, så han hei vært så, altså, ånden hei livet faktisk så ytterlig gengande som en fariseere, som Paulus var åren han møtte Kristus, ja. Saulur Tarsus, ja. Og så er det også stort at han nevner seg Paulus vågjere, ja. Paulus er det hettende formelen for det jødiske navnet Saul. Ja. Altså, det er som han gjør seg så eit vi okkon, som ikke er jødere. Han var jo sendt til heitningarna. Ja, han var sendt til okkon heitningar. Ja, høv og åpenbering kom. Mer given tarnor i holte, ikke satans. For at han skal slå ham med, så Jeremia ikke større. At han skulle vujtja fram her i herren om trutja ferer, men han sier med nøye moin tar nå mykje, til kraft moin, verer fullkomne vøykløyka, til røvsje mer helst. Av vøykløyka moinen, for at kraft Kristus kan kvila av mer. Og tog har vi gått med i vøykløyka, og i ringare viffer, og i nei, og i æsaknon, og i enkjes for Kristus skuld. Tog ta vøyker i stersker. Ja. Det er ikke vanlig altså, å skrive såleis. Nei, at det jeg vet ikke om jeg kan si at Dors kjøpte rønter til honom. Ja. Men at det det som han han ivergav seg til herren. Ja. Han slepte sine gamle veier. Ja. Ta sier han og verlegger han ja til et liv som han ikke visste hva det innebærer. Akkurat. Men som han lærte at livet og uttrykk sammen med herren. Og herren gav seg hesser åpenberinger. For jeg gjør åkken der vi er, ja. Nettopp. Men det er nok så interessant da han sier til dømes her langer ned i sin kapittel bare at han sagt du tar i veiker i stersker så sier han våren dare tid her var nødt med til det I 80 år finner jeg rås fra tikkun jeg stod i ånken atter i en så ekvelig store apostlar det stender til Gazareien jeg så ikke det Nettopp. Og så sier han fra at det tjennesten til seg, «Tegjen apostels var jo ødlån tåle gjørt med tikkere ved teknon, undron og kraftagjeren. Og han omskylda sier, sånn løgn omskyldning, eller så løsne. Altså, i hver vår tid setter lagre enn hina samkomnar, utan og i tog at falt tekken ikke til byre. Ja. Fire gjør man hente året. Nettopp. Ja. Så han er eisen i humor. Jeg råkner at det er øyelig løyen, altså. Det kommer til et antall, ja. Ja. Til helt en standant jeg kunne si fra seg alt det til. Og nå er vi kommet så nær til Galatbrevet, så jeg aldri ferdig inn og i her. Ja. Det er en utrolig en trolig bådskap han kommer vi i Galatbrevet. Han fortsetter vi til skjerma. Til han sier det Paulus apostel, ikke av mennesken, og helt vi nøkker mennesker, men vi Jesus i Kristi og gode ferier, som røsten opp fra en deg. Og alle brødrene kommer til samkomner og i Galatia. Nei, vi til kunne fri fra gode ferier, og herre okkara Jesus Kristi, som gav seg sjålan for synder okkara, for at bjerga okkon ut ur hin og nuverande ønta høyme, etter vilja gods og fægers okkara. Hon var dård og hjaltor, og at det er rammen. Og så fer han inn i samband med deg, som ikke var akta noe letter, så noe løyve.
att säga detta att nej, vi tecknar fri från god färger och Jesus Krist som gav sig självan för synder okkara. For jeg bjerg og kun ut ur det som nuverande antagime etter vilja av Guds og færs og. Hon har vært dårlig til alt og alt der over men. Og så kommer han til at det er ondrest av at det er så kjøtt. Det er at det kan vende bort fra honom. Vi kallar det kom i nage Kristus til andre evangelium. Som til ikke annet best nekrer som vilja. Som vittla tikkon og vilja rengsnik av evangelium Kristus. Ja. Men her at det her er ikke folk som fer ut i synd, som man sier. Nei. Men her er folk som blitt frelst av bådskap fra Paulus, og så leder det seg avvirka av religiøse personer. Passar. Ikke antallige personer, men religiøse personer, som faktisk sier vidt det er ikke nok bare å trykke Jesus. Nettopp, ja. Og til her, og til som ventes her, altså borste fra Kristus, du venter du der til så venter du der borste fra Kristus. Du kan ikke vente på av sen, det blir ikke til. Nei. Tøy han så, han øyelig kvasser her til å lese langer. Ja. Ja. Han tar det da å være beinleis. Øyelig beinleis. Ja. Ja. Han var øyelig beinleis. Øyelig beinleis, ja. Galata brev er kanskje ta brev her som han er mest beinleis. Ja. Han kommer også inn i evangeliet som han har prædik. Ja. Skal du lese sin drev? Ja, jeg kan lese fra vers 11. Ja. Han sier, jeg skal lete kom vita brøver at evangeliet, altså glede bådskaperen, som jeg har prædika, ikke menneskeversk. Jeg har jo heller ikke finnet det eller last det av noen mennesker. Men vi åpenbering Jesus Kristus, tid har jeg jo hørt hvordan jeg bærer meg et fyrr, ta jeg levde som jøte, at jeg avmetelig hardt søkte at samkommer gods og ødde henne. Ja. Jeg får langere jødedom enn menneske jamaldrar og i falskjemunnen. Jeg var enn utnare for lærdom og fedremunnen. Men ta og gode lygaie, som ur maurløyve hei tids meg ut. Og det er øyelig interessant. Så i lange åren, altså, Paulus begynte på atlan her, ønskapene verleggene, hei god valgt han ut da. Ja. Men ta god til lykke som maurliv hei tids meg ut, og som kattler meg ved nøyesynet til hvert, jo at åpenbæra sånn syn ui mer, for at jeg skulle kunngjøre evangeliet om han midten hetningarna. Spurte jeg vidt at Sam ikke holdt blod til ras, for heldur ikke nian til Jerusalem til tarra som undan mer våre apostlar. Nei, jeg får bort Arabia og kom så atter til Damaskus. Settene, 3 år etter for nian til Jerusalem, at læra Kefas og til altså Peter, at kjenne, og jeg stekker i tja hånd 15 dager. Men av henne apostelen sa i ångan, best Jakob, bror Herren, sa jeg. Det som jeg her skriver til dykkere for Asjon Gods vittne at jeg likver til ikke. Søgjane feres de om i Sørlandet og Kilikia, men personlig kjente henne kristne samkommer i Judea med ikke. De hørte best, han er avsagt i etterkom, prædiker nu evangelium trunna, som han egnar for atlede øya, og de pryser gode for meg. Ja, en kraftig vittspor. Hva er det da? Helt, ass. Men han er harmer, altså, så skriver han dette brev, ja. Han er så harmer om til at evangeliet som ikke komst utan om til at sånne gods måtte gjøre seg selv i degen fire, at evangeliet kunne bli en verleid, ja. Og at han som så var valgt ut om overløyve enda, men forhente han øyelig omveien og i sin religiøsitet, inntil han møtte Jesus. Og han kjenner som ingen annar munnen i middelen til den gamle sattmannen og den nødja, det gamle religiøse systemet, og så heter han nødja løyve og Jesus. Og tog blir han så hermer til han mest til at de begynner å vente seg atter til det gamle.
Han säger också att det kostar att snucka sig in Ja. och lura. Bara snucka sig in och lura till frälse åkare. Ja. Som vi tar av Kristi Jesus. Och där så tar kontot att göra och kom till träd. Mhm. Så nämner han också. Ja, han sitter här i den 4 versen och en kapitel. Jag menar för etterlyka. Ja. Eller han tar 3 vers. Han sier, men enta ikke Titus som vimmer vi og som var gritje. Han sier, han var ikke gjøte. Vi tvingar å leta seg omkjøre. Og hette er altså av time i Jerusalem. Ja. Men jeg mener for at etterlyka henne falske brøren og hadde snukt seg inn og lura etter frelse okkara som vi hava i Kristus Jesus. Så det kan gjøre også til træder som du leser. Det är den här kan la mest till Taito. Jag vill tala det ut i 8 ägg. Att han lyckas mycket smaka väl. Ja. Ja. Det är väl då? Ja. Det har vi varit vittne till, ja. Ja, visst, ja. Ja. Men det ena för den här spalta väl av. Det gör det. Det är en råden som var så. Alltså han var så, ja, han var irriterad innan han. Han var inte ytterligare, men nej, han avvisste fullkomligt, ja. Ja. Men det gick bara några 5 idéer. Så vi har läst långt ut i Galaterbrevn, så knappt så gick det upp för det som verkligen evangeliet. Och han till så stora siktningar. Ja. Här sarst det. Ja. Ja. Så att det året letar upp. Ja, året letar upp självt. Ja. Så. Ja. Och det tog och är fallt i Amber som jag nämnde vet jag och Janne. Att det var vi att titta fram här, alltså att det är som vi nu åter in ja. Mhm. Vi var inte kvar, alltså det var en ordentlig rönt. Jag kan inte skilta att det var han, ett lån, ett latej, ett närkottan. Bara några tankar som inte förstår. Och tog är ju så glad över det är mest att det är pratgår är allt av tog och auto. Det är en alltså som kan sannföra så något. Jo. Det är vidare. Sannföra omläggningen det löser inte. Det är pastorella när kan man ett öl och avversbrev. Ja. Brev. Ja. Det är och allt alltså faktiskt alla dessa brövna. Ja. Ja. Det är Paulus och Gusser. Det är skriva ut från att det är vittlärare. Ja. Och vränglärare som Ja. Det är det. Her omtalar han vittlærere, de som vilja vittla, men ikke vil vilja. For jeg rengs nikva evangelium nå. Ja. Men det er eisne misfætane som har gjort det at han skriver dette her. Ja. Så det er eisne en måte som god arbeider på. Ja. At han ikke bare avskriver alt, men han sender en av løsten. Ja, nettopp, ja. Og hese brøvene som, altså jeg tykker ikke Paulus har hukset til at hese brøvene for at iveliv 100 år. Det har ikke hukset. Han er noen skjønta. Nei, han er bare falt eller nei i at her som man får hjelp til hese spurningene her. Ja, akkurat, ja. Ja. Og så er det akkurat til så av fædlig gang. Ja. Så han er røyre glad over det her. Det er noe kjent av vers. Han snackar om att Herren gav fätre kraft till apostlaverk med en omskarna och gav mer kraft till ett samman med löjtningarna och så kommer det här. Nu känner vers. Nu måste ni läsa det. Ja. Og tar lærte å kjenne nøyene og i mer var given, gå Jakob, Kefas, altså Peter, og Johannes, som hyllner våre være stolar, mer og Barnabasse, samfellagshånd. Vi skulle få til hetningene, og tar til henne omskårene. Best vi skulle minnast henne fattakke, og det har vi eisne just rønt å gjøre. Så... Men han sier nok så interessant her, og bare piver her, eisne. Ja.
at han sier her om seg falske brødene at i vers 5 at for time og vik og vi ikke så mye, men tøyma og i etterlate. 4 er sannleiken og evangelium konstant fast og kjatikken, og verlegget han av hvis Paulus og tar som var vi noe vike ta for falske brødene, så hadde vi ikke evangeliet det. Nei, ja, ikke. Men så sier han, men teir og i vår hyllner av vera nega, hva teir nu våre, mer det samme. Og her mener altså vi ser apostlene er det. Ja. God gjør ikke mannamon. Jeg sier, henne mest omhyllende og alle at de er ikke mer. Nei. Ja. Tvørste mål. Ja. Det er så nøye nå, ja. Ja. Så, og god gjør ikke mannamon. Det var mer en veldig åpenbering så att det var ingen trej till evangeliet. Nej. Ingen trej till togen att uppfylla. Nej. Så det kommer öliga tydliga fram och jag börjar. Ja. Öliga tydliga. Vi ser inte att det är här i evangelien när Jesus tar om det står av nattrarna. Ja. Kom till allt till reja. Ja, akkurat. Ja, alltså inte vi att göra något annat och nöj till att komma in. Nettopp, ja. Så till evangeliet är en standande inbjudning till Guds kärlek och Guds nej och Guds finskjøring. Det är så vackert. Ja. Så det är så fullkommen. Två mat ångat att släppa att vi har drivit ner i skatten i ett eller annat sort. Nej. Och det är tärn in jag här. Ja, det är tärn. Ja. Det är tärn in jag här. Och det kan man inte göra svitta. Utan att trycka det. Hvis man ska blåa själor alltså. Och ge som liv. Ja. Det tänkte jag på. Det var Jesus breven va? Ja. Jag alltid så vackert i senaste kapitlet av Jesus breven. Där man läste. Särskilt satta kapitel. Ja. Alltså ta han börjar här i 12:e vers, ja. Han säger att och så gärna över stärsk i Herren och i kraft vältes hansara. Lät det knöt till Guds så att det kunde vara ment att stanta att det kunde vara det. Nu kommer det till svika och alla upp en djävulsens. Så inte och konstant bara dagen. Ikke vi blev og holdt, men vi teknene og veltene. Vi herrer hønsens og Jesu virker. Vi ante her ønskaparens og himmelrom. Så kan du lese hva gjør det? Ja. Fær tog ui ødel herklei gods, så tykker det var ment at gjøre motstøv og hinn under det, og standa etter å vunne sier. Det er nok så avhåverst, jeg var ikke noe senest til nesten vi var inn i her vi at leta seg ur til gamla og klea seg ut av nødja. Nå trekker han atre en av æramind i samband med å leta seg ui, og til å leta seg ui herklei gods, stande tagert og lendartikkara vi sannleika, og leten ui brinje rattvisnar. Og det er jo ikke mating. Guds rattvis i våra loiva. Ja. Her var som skekvar av foten om bardia hoven i evangelium friarens djev. Det virker fra motsagt. Bardia hov til evangelium friarens. Han mener vi utne. Ja, det er utne, ja. Og litt omframt alt dette skjøld troarennar, vi hånden skulle være ment å sløtja allar gløande pylar hins ønda. Ja. Altså tryggven allit og at godsverk til heltera. Ja. Tætje tjolm frelsenar og svør andans som orgods. Ja. Biandi i andan og ein og hverja tøy vi allar akallan og bøn, orvætjen uitøy og alt tøy avhaldande og biande fyr öllon hinon heiløve. Fyr mer vi, at mer skulle være given år ta i let opp munnen, så vi dyrve kan kunngjøre løndamal evangeliums, fyrir hver skuld sendte på i lantjom.
at jeg skal tale vid dirvi om det såleis som er eier at tale. Jeg sørst og at det kommer om at som vi begynner i, ja. Ja, mer skal være given år. Sitt det bare på en løs. Og her sier han til at vi satt og litt bra at vi ikke for fyra sier nekka. Donaskaper okkar er ikke okkur sjálvun, sier han. Ja, akkurat. Men fra god. Og så kommer det her frem nu etter, ja. Ja. Ja, øyla konsentrerar om det, altså, det er ikke han som er nekka rås oppe på. Ja, hun kan det. Ja. Altså, for at jeg skal tala vid dirvi om til såleis som jeg øye tala. Altså, det er utroligt at han skal sige det. Ja. Det man skulle tro at han var mestaren og i tale, Ja, og han visste alt, altså, vet du. Det er han. Ja. Men hette her, må jeg så sige, som mye vittnesbord, Ja. og jeg minns for nekken annen siden sier da vi en som settene ble prester, en vi med å komme, Ja. og nå så i færen. Hette her til at hele andre djevel år, Ja. at det er, at det er så åthelligende færer, for jeg taler, og så knappt blir så ikke nyttelig oss med en tale. Ja, jeg har ikke haft tog å studere det, Nei. men det kommer, altså. Ja. Det er for mer enn så øyla kraftig vittnesbord om at hele andre virker og mer, Ja. omfram frien og gleden og alt det. Så, og det er bare så nøyest. Om det er tala til fjölder, eller til einstaklingar, personlige, prate, Ja. at det var given år til hvert enkelt høve. Så altså, vi taler om det som det skal være, akkurat i tøyløten, ja. Ja. Til testøvene. Til grunnen jeg vet ikke løyve til at jeg går, altså som om det er vi som taler. Nei. Så tog jeg så ikke det nå. Ja. Og tog var jeg altså glad over det jeg mest til at han taler til min alløyga. Ja. Altså, selv om jeg ikke folk ljøs i alt det her. Ja. Som vi nå har lyst og... Ja, fullt ljøs var nok ikke fyrre enn hatt. Nei, det er ikke for nøy. Ja. Men gøtan og en rettvise genge er lukkskøyna ljøse som vil bjerstar inntil hatt av Ja, det er den, ja. Det er ikke ivast og helt for oss. Ja. Ja, skal du be en av bønn sammen med Jakob Paul? Ja, takk for at vi kunne ha sitt i etter det, og takk for at som ut av kjent lattere, men gjør at det ikke må være nækka mer. Men alt er til her. Så gjør det til så kjøtt at den gamla naturen, hon teker ikke vitt som andre godsar til. Til henne dårskaper, hon kan ikke gjøre det. Så det har vært dømt andalige. Og det må vi bare takke derfor. Og tar vi så færre inn og i det andalige, så er det vi dømt. Men det er det alt der. Det som sier i Filippebraun, og som vi ikke kom til i det, at god er han som virker ut til kom. Bæja vilja og virka til gå vilja så inn. Og hva er det ikke godt? At det er til Herre, og øyne til. Og vi er gjør til øyt vi til. Og skulle alltid være det, og i alt og alle ræver. Og øyne til at vi døy etter det gjør. Og vi prøyser til her. Vi takker for dette verst. Og himmels i fæger. Lät dere ångan til komme ut for tøye. At gjøre tøyt navn for til skammar. Det måste være vidt. Vi har det innerlig om, selv om vi vet det. Og har en halt og i andan om at det færre vi ikke gjøre, så satt som anten slipper å si om hva vi skulle si. Sikna Anja her, sikna henne bror som eksemplerer. Takk at det er vi som bådskapet. Sikna du foreldre henne, og sikna du
brøvrennere og øttere kære løttet inn at et hjerte. Og høysten til kære kjønn, Daniel og mer, og ikke minst nå Herre, og det skal være gjøre for, at det skal være tøyne navnet til tort og høyer. Takk for det, Herre, frysa over til i alle ræver. Amen. Amen. Så hesen parsten av hjertemål kommet enda, og vi får takke for okken. Og vi Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Pettersson som teker seg av Leonon, Paul Fære og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Tusen takk for det, hesafer. Pastor av hjertemål som har vært, der kan du finne av YouTube om du leter etter et eller annet ekstosjonvarsp. Hese pastoren, han kommer etter å ha lagt seg her, og han kommer etter å sende av Kristelig Kringvarsp. Så en affær, tusen takk for hesafer.